Dette meg, Johanne, 30 år og single. Det første søndag I advent, og hele familien samlet I middag hjemme hos mamma og pappa. Noe nytt her, Johanne? Nytt, ja, sånn på privaten, mener jeg. Jeg har en kollega på jobben, ja, som single. Jeg vil bare at du skal finne noen, så du ikke så ensom. Du har ikke sett 30. Jeg egentlig ikke så ensom. Jeg har fått meg kjæreste. Men fy faen! Du løy på å ringe kjæreste. Ja. Da må du få det kjæreste. På 24 dager. På 24 dager, jeg skal hjelpe deg. Det piece of cake.